Kant. Spill. Ja! Ja! Bra, gutta! Hva hender, ikke sant? Henrik igjen. Hva, Henrik? Gutta, ta vi den derfra! Ja. Kom her, Linn! Fokus! Bra, Linn! Jobba med deg, Graf! Lag, lag, lag! Kom igjen, Linn! Det er lure skuttet. Ja, det var rett. 3, 2, 1. Ha det. Man blir litt nervøs av sånne matcher. Det så jeg også gå inn. Det er den gikk ned og sånn. Ja. Null stille nå! Strålende, Anders! Veldig bra! Null stille! Fokus! Jeg kan ikke ha det etter, men tar du mange nok bilder, så får du ett bra. Jeg gjør det, vet du. Bra, det er bra! Ikke snakk! Fokus! To offside-måler, men det var jo offside. Det var offside? Nei, vet du. De må bare... Ja, men det tar du vei, vi skal ta av hiden i det da! Oi! Dommer! Opp med kortet! Han vil ikke ens ha bollen.
Hva skjer? Gjør det fokus på rett saken nå! Bra om kaptenen og så der. Hva gjorde han? Var det kaptenen som gjorde det? Ja. Kan vi nå? Bollen var der, om du vinner, då kommer han här och sparkar ihop igen. Nej, det var det. Oj! Men dommer! Nej, vad... Tar vi rött kort? Hei, langt da! Hæ? Hva var det gul på? Slutt å snakke! Vi kan få godt, men... Nei! Begge fikk gult! Bare reise igjen. Ha bra, Victor. Fordi? Det er to mål. Ja, så gjorde du en først. Ola!
Emanuel gjorde det i første på innlegg. Nick. Ja. Det tror jeg. Ja, det var fint. Ja. Ja, ja, det bedre enn Pien. Ja, definitivt. Jobbe, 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 jobbe! Spela boll! Nej! Sådana vi går, sådana vi går! Inn, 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 inn! Åh, sett, sett, sett! Åh, fy søren, ass. Gå i! Bra jobba, Trønneby! Hva er det? Var det straffe? Nei, om han hadde lagt seg ned, så kanskje. Hå! Hei! Hallo! Hallo! Anders, Anders, Anders! Nei, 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 kom igjen da! Var det gult kort da? Til. Nei, nei, det så ut som det var gult, men jeg er litt usikker. Nå skal vi ha frispekk der, da er det bra. Var det August som fikk? Ja, det var gutt, ja. Det var gutt, ja. Samler de opp kort her, eller sånn er det? Ja. Så de har med seg fra... Ja. Ja. Men du, var det derfor til å sitte stille? Har han kort? Men du drar hjem. Jeg skal ikke stå der. Stå da, vet ikke. Fine bena. Åh, bra! Åh! Ja, vi må! Vi samler opp kort, så blir det en karantene. Det er ikke det jeg har fått. Emanuel! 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 Willem! Spis! Er det vårt? Ja, da prøver du deg! Nei, nei, nei! Nei, bra! Åh, bra! Åh! Der! Kom igjen, Ulrik! Bra! Bra, Ulrik!
Kjøp på Adrian! Ja. Kom igjen nå. Bra. Krige. Hei. Opp igjen, opp igjen, opp igjen. Kom igjen, Nisne! Rykk igjen. Ikke si opp. Godt jobba, Ola! Aksel! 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 Det er stiften! Jeg er gang på venstre. Stoppa nå. Møte! Få den ut! Oh, Jesus. Bra, Rian! Nico! Hvor lenge har du filmet nå? 17. Åh, bra, Randers! Kjente ball. Nei, han er jo der. Der. Samme, over! Nico! Og så bak, bak, bak. Bra forsøk. Hva snart, kanskje? Straffe, flott. Straff. Ja. Hvem av dem ble feil? Nico. Så hentet jeg kroppen? Nei, han tar ikke kroppen. Jeg vet ikke hvem som tar kroppen. Mamma, gutten, den ble tatt. Jo, det er Nico. Er Nico som tar den? Så det blir 4-0. 4, ja. 4-1, ja. Men det er hjemme! Høyre på returen, Grøn! Ja! Bra! Ja. Da har vi videre. Det er ikke 4-0. Så, nå, nå, nå. Må vi det da på? Ja, det blir en Nico!
Vet du hvordan det funker med hotellet? Er det sånn at hvis du blir stoppet ut? Nei, jeg kan ta det. Nei, hva tenker du? Nei. Hvis du blir stoppet ut i morgen første matchen, er det bare sånn at man reiser hjem, eller blir man til fredag? Litt sånn oppdøvendt, jeg vet ikke, da kan vi ta seg en dag i Liseberg, sant? Så hotellet er jo betalt for å... Man kan bli på hotellet frem til torsdag. Nei, lørdag, ja. Ja. Det var noen som gjorde det i fjor. Han kjør noen straffetrening til slutt, Hannes. Vi tar litt mer rundt saks, venn. Ja. Ja, bra jobba, Ville. Veldig bra. Gunnar eller Hannes, kan du spille en kant? Hæ? Kan du spille en kant? Nei. 7 minutter igjen, Rasmus, kjør på. Hva skjer nå? Hvem var det som ble kleppet ned data? Hvem ble nytt på dette her? Hvem ble nytt på dette her? Låt den gå, låt! Hei, hei, ta vi opp, ta vi opp, ta vi opp! Kom, kom, hit til siden, hit til siden! Hva er det ikke der? Åh! Ok, rolig nå! Kom igjen! Da lurer vi videre, da. Vi ser på den ballen liten for oss her. Jesus, det hagler jo meg. Oh!
Mommy, you got two water. One baby to cousin. Come on in. Bravo, Tios! Dai, Robo, Tios! Romeo! Oi. Det var kväll för Maur I dag alltså. Det var to minutter nå. Hallo. Ja, det var det. Muskelskade? Nei, altså, han fikk det nå. Han fikk det, ja. Han sikkert strukket et eller annet. Han bara från den här sidan. Allez!